Det her nok 900. Jeg hater parkeringsvakter. Det 900 til. Hvordan de her menneskene får sove om natta, det skjønner ikke jeg. Du jobber på profesjon. Ja, ikke sant. Hvorfor skal vi innbyggere bli straffet for å gjøre det mest naturlige i livet, å parkere en bil? Jeg infiltrerte et parkeringsselskap for å prøve å få slutt på denne galskapen. Men si bare stoppe litt opp nå. Men den tenker jeg vi lar gå. Føler meg som ei skuddskive her, med den her vesten på meg. Det er vel ingen i byen her som har fått flere bøter enn meg. La oss bare være ærlig på det. Og jeg tenker at dette går ikke lenger. Jeg skal være med Tromsø Parkering en hel dag på jobb. Og så skal jeg prøve å påvirke dem litt sånn innenfra. Jeg skal ikke skrive bøter selv, men jeg skal faktisk ha full bekledning på meg. Jeg tror jeg kan bidra til å få ned bøtenivået, i hvert fall for en dag. Har du shorts på deg? Det er 8 minus som har shorts på seg. Vi tar den på nytt. Planen min, den var enkel, men genial. Jeg skulle henge som en klegg på en parkeringsvakt en dag, og gripe inn hver gang han så muligheten til å skrive ut en bot. Da har vi startet arbeidsdagen. Tromsø Parkering. Stemmer det. Du, det er en fin lørdag. Det er en veldig fin lørdag. Du, Dan, jeg kan være ærlig med deg. Parkeringsbetjenter, det er ikke det jeg er mest glad i. Altså, det er ganske traumatisk å få alle de bøtene. Så mitt mål i dag er at jeg skal prøve å bremse deg litt opp. Du skal det, ja? Ja, at ikke vi skriver ut så mange unødvendige bøter. Altså, det er førjulstid, folk er blakk. Ja. Du kan være for unødvendige. Jo, men sant, du jobber på profesjon. Jeg skjønner at det er tøft for deg også. Ja, ikke sant. Nei, vi jobber ikke på profesjon, dessverre. Jobber du ikke på profesjon? Nei, jeg må skuffe deg der. Vi jobber nok ikke på profesjon. Men husk, Dan, det er viktig at du er ærlig nå. Ja. For det her kan jeg finne ut av. Du jobber ikke på profesjon. Nei, vi har ikke lov til det. For 138 år siden kom den første bilen på veien. Siden da har alt på denne jorda handlet om bilkjøring. Det er blitt like naturlig for oss mennesker å kjøre bil som det er å drikke vann. Og dette er Tromsø Parkering fullstendig klar over. Det tok ikke lang tid før han Dan blinket inn til siden. Han hadde funnet seg 2 leiebiler på en plass der det var ulovlig å parkere. Jeg skulle prøve å stoppe dette, men jeg rakk ikke å si ett ord før han var i gang med å ta bilder. Men si bare stoppe litt opp nå. Det skader jo ingen at de står her. Jo. For jeg tenker det er 900 per bil. Ja, altså de har jo muligheten til å drive på med av- og pålasting og av- og påstigning på parkeringsforbud. Det er lov. Men du har ikke lov til å på en måte stå og vente eller sånne ting. Så jeg vet jo faktisk ikke om de er oppe i etasjen her og henter noe. Det vet jeg ikke. Så derfor har vi en liten sånn observasjonstid. Jeg skal kjenne om bilene er varme. Nei, den var kald. Den er kald, så. Den er kald. Ja, så da. Hadde eierne av disse bilene bare visst hva som skjedde på utsida. Jeg kjempet i over 8 minutter for at de skulle slippe å få en gul lapp under vindusviskeren. Problemet var bare at Dan allerede hadde bestemt seg. Jeg har tatt bildene allerede. Å, det så jeg ikke. Gjør du ikke? Jeg er så rask, vet du. Du er så rask. Ja, vi kan jo skrive litt til fører av bilen, at hva vi har observert, sånne ting, eller til dem inne. De skal behandle klagene. Men her skriver bare slang fra seg bilen, ga seg faen. Nei, det vet du ikke. Nei, det kan jeg ikke skrive, dessverre. Men til dere som ser på, så kan dere vite at jeg prøvde å stoppe de her bøtene. Så jeg sier noe bare. Men det er klart at jeg kan ikke bestemme det her. Sant, Dan? Dessverre ikke. Her var det så forbudt å parkere at det hadde ikke engang hjulpet om man måtte stoppe på grunn av et hjerteinfarkt. Det var spesielt for meg å oppleve dette på så nært hold. Ja, men da skjer det. Nå kommer du ut, forhåpentligvis. Herregud, den kjente jeg. Den kjente jeg. Der var det et gebyr på 900 kroner, dessverre. Jesus. Au. Det er 900 til. Jeg prøvde virkelig å stoppe det her, men det er umulig. Det blir skrevet ut ca. 1,2 millioner parkeringsbøter i Norge hvert år. Vi har alle sett overskriften i avisen. Han Jarle som bare var borte i 1 kvarter og fikk sjokkbot. Han Stein som bare skulle hente kjerringa. De 38 intetdanende skiløperne på påskeaften. Og han Alexander som fikk livet sitt ødelagt av en bot. Han Dan fikk øye på en Toyota fra 80-tallet og lukta blod. Så han har et par minutter på seg igjen for å komme før tida går ut. Ja, men er tida gått ut? Nei, den går ut om
Men og du sjekket at tida var gått? Ja. Så han har et par minutter igjen? Han har 1 minutt igjen for eventuelt et par minutter. Hva var det han betalte for parkeringen? Han må jo nettopp ha gjort det. Nå er det startet på nytt? Nå er det startet på nytt. Ok, så da er det grei? Egentlig ikke, for det er faktisk ikke lov til det. Hva du mener du? Du har maks 1 time eller maks 2 timer. Og er det ikke lov å... Da har du kun lov til å stå de 2 timene der. Ja, sånn, og så må du faktisk, i teorien så må du faktisk fysisk flytte bilen. Så han kunne du egentlig gitt en bot? Han kunne egentlig gitt en bot. Det gjør ikke du, Dan, for du er en ok fyr. Dan var i full patrullemodus, men jeg klarte å lokke han inn i bilen. Jeg tenkte som så, han kunne gjøre mindre skade bak rattet enn til fots. Jeg og Dan vi var ansvarlig for å kontrollere hele Tromsø kommune denne lørdagen. Men vi skulle få evig nok å gjøre i sentrum av byen. Der har vi en på. Der har vi 2. Ok, her har vi 2 som står feilparkert. Ja, den står feilparkert. Kan du være sikker på det? Ja. Han er helt grom på de her bøtene. Det er sånn... Jeg satte inn støtet. Denne gangen skulle jeg spille på veibredde og samvittighet. Han prøvde seg på en reglene er lik for alle. Reglene er lik for alle. Det var det at jeg ser ikke problemet med at den bilen står her. Det er jo god plass her, og det er lørdag, men... Jeg skjønner det. Altså, men ser du ikke, det er jo plass til lastebil her. Ja, jeg skjønner det. Men siden det er innenfor zonen der, så vil han få et gebyr. Men se nå for deg at det er en gutt eller jente som har stått opp i morges, og så kommer ut hit, der inne og tar seg en kaffe, og skulle bare innom, og så kommer de ut. Så vi har jo ødelagt dagen til en person her med, for her er 900. Det her er 900. Så det er 900 kroner. Det er nok dessverre det. Denne klarte ikke han Dan å la gå. Eller spørsmålet var vel heller om han hadde et valg. God helg, hilsen Tromsø parkering. Uff. Ja, men man kan ikke stå der. Ja. Nei. Han har en til bil litt lenger borte. I dette tilfellet valgte jeg å stole på han Dan sine parkeringsfaglige vurderinger. Han hadde tross alt jobbet som trafikkbetjent i 17 år. Herregud hatt, folk må jo slutte å kaste fra seg biler. På litt over 1 time hadde han Dan skrevet ut bøter for 5000 kroner, og han var så vidt begynt. Fortsatte det i dette tempoet kom denne lørdagen til å bli veldig dyr for tromsøværingene. Det finnes noen blant oss som samarbeider med parkeringsselskapene. Det er en snitchkultur jeg hadde ondt for å tro at eksisterte. Når Fredrik ser en feilparkert bil i gata si, så sender han en tekstmelding direkte til parkeringsvakta. Dette har pågått i flere år. Jeg var i sjokk og lurte på hvordan han kunne ha samvittighet til det her. Det jeg bare kan si til deg veldig raskt, er at vi blir å anonymisere alt det her. Så kan du prate litt. Ja, kjempebra. Vi begynner å filme her. Det står her at med han Fredrik var Fredrik. Ja. Stemmer. Og Fredrik, han er faktisk en snitch. Han er en av dem som faktisk ringer Tromsø parkering og informerer om at det står biler parkert i denne gata. Hva du tenker om det her? Nei, altså vi har jo lover og regler i Norge. Det skal sies at der borte er det... Herregud, begynner du med den? Vi har 1 møteplass her i gata. Fredrik, skit med alt det der. Altså, det er jo folk på min og din alder som prøver bare å parkere bilen. Ja. Hva du har med lovler og regler og møteplass, kan ikke du la de vannfolkene være i fred? Jeg kan jo det. Ja, men en god grunn til at du ligger og sender tekstmeldinger direkte til Tromsø parkering. Jeg tar samfunnsansvar. Denne type mennesker er det vanskelig å diskutere med. Vi måtte ha et rollespill for å illustrere hvor dumt det var å sladre til parkeringsvakten. Ja, la oss si at jeg står parkert her, for eksempel, da, med bilen. Kommer jeg jo fint forbi. Ja, i teorien så gjør jeg jo det. Vi hadde utrykning her i januar etter en brann i leiligheten. Da var det både politi og ambulanse og brannvesen her. Står det biler parkert feil i trange gater, så blir det vanskelig å komme fram. Og du kan tenke deg at du skal begynne med brannbil og politi og ambulanse og rygge seg tilbake til Bendiksenbakken, og så skal du kjøre opp via Øvre Markvei. Nødt ikke. Når han Fredrik sa Øvre Markvei, så gikk det opp for meg hvor vi var. Stemmer det, denne gata har jeg faktisk vært i før. Her var det trangt. Ja, her er det en av deg. Ja, det er klart, det er jo trangt her. Men jeg mener bare det at ikke det her, det må jo være Tromsø parkering sitt ansvar, og ikke han Fredrik sitt. Ja, og så er Jeg det er ikke redd for å få juling. Jeg trodde i alle fall jeg hadde folket på min side.
Men i dette tilfellet var det kanskje ok at det ikke sto biler i veien for brøytemannskap og utrykningspersonell. Og Fredrik minner meg om en kar jeg nylig hadde blitt kjent med. Nei, altså vi har jo lover og regler i Norge. Reglene er like for alle. Vet du hvem han Dan er? Ja, jeg tror faktisk det var han jeg fikk nummeret av en gang i tida. Og der falt brikkene på plass. Mitt mål var å begrense antall parkeringsbøter denne dagen, men så langt så hadde det ikke gått helt etter planen. Nå skulle jeg og Dan patruljere til fots. Jeg føler meg som ei skuddskive her med denne vesten på meg. Jeg har skrevet ut bøter for 5000 og jeg har vært ute en time. Det går ikke. Jeg ble vitne til en av Norgeshistoriens verste feilparkeringer. Og Dan han ble så ivrig at jeg slet med å holde følge. Her kan jeg si til deg at det er en turist. Det der er nok en turist, ja. Har du helt rett i. Og jeg kan si hvorfor jeg sier at det er en turist. Nyvasket bil, piggdekk. Han har faktisk betalt, men... Har han betalt? Ja, men... Han står foran det skiltet her. Han står på gangfeltet. Og så står han i kryss. I kryss. Ja. Så her er det bilder fra alle mulige... Jeg kjente på en rar følelse. Følelsen av å være litt irritert. Det er klart det er dårlig parkering det der. Det kan til og med jeg se. Det er nok en ganske dårlig parkering, ja. Altså, gangfelt, kryss. Det kommer til å bli fengselsdom. Hva du synes om den parkeringen her? Det er jo ikke greit. Altså, det her er jo... Du har gangfeltet for det første. Skal det være en trygg plass for dem å gå over veien. Men jeg lurer på hva de har tenkt. De har sikkert ikke tenkt så mye. Nei, det er jo litt av gangfeltet som vises, ikke alt. Denne orket ikke engang jeg å krangle på, for dette utgjorde faktisk en fare for dem som går. Det som ikke var greit, det var når Dan bare tok utgangspunkt i at folk ikke hadde betalt. Han har ikke betalt. Det er sikkert en lapp. Nei, jeg får håpe det. Ja da. Nei da. Dette var en klassiker der lappen hadde sklidd ned på dashbordet. Jo, det er lappen. Den har sklidd ned. Han har sklidd ned? Ja. Sikkert. Jeg ser det, så kommer hit og ser. Jeg greier ikke å kontrollere. Nei, han har sklidd ned lappen. Ja. Klassiker. Klassiker. Lappene skal være til kontroll. Prøv å gå og se om du får den lappen. Ja, jeg ser det. Jeg ser den her, ja. Det der er vilt livs. Her er det noen som faktisk har betalt parkering, men lappen har selvfølgelig bare sklidd ned når de har lukket døra. Så. Min faglige vurdering her er jo at vi ikke gjør det bort. Og Dan har bestemt seg. Har du bestemt deg, Dan? Som sagt, du vet jo ikke om han har betalt her. Det ser jo bare en lapp. Det er mest sannsynlig så har han betalt her. Ja, jeg får håpe det. Der kom boten! Men det som kan ta lappen, komme til kontoret vårt, for å bevise at han har betalt, var at den hadde sklidd ned. Så får han 300. Så kan han kanskje få amnesti. Kanskje. Jeg mistet etter hvert kontrollen over hvor mange bøter som ble skrevet ut. Dan hadde bestemt seg for å overse meg totalt. Han skrev til og med ut bøter til biler med handicapkort i ruta. Jeg som folkets mann følte at jeg hadde sviktet totalt. Lite visste jeg om hvor ille det kom til å bli etter lunsj. Ja, hva du synes om dagen hittil? Jeg synes du er litt for tøff. Ja. Jeg tenkte kanskje vi kunne være litt sånn til siden lørdag, men det nøtter jo ikke hvilken dag det er. Nei, det gjør nok dessverre ikke. Det er ingen dager de får amnesti, for å si det sånn. Men du er veldig flink, det må jeg si. Jeg har aldri sett noen være så elegant når de skriver en parkeringsbok. Det er bare opp, og det er effektivitet, og så har du kontroll på regelverket. Det er bra. Ja, det burde jeg i hvert fall da. Ja. Jeg skal jo håndheve regelverket, så det er greit at jeg har kontroll da. Men det må jeg si, dere har gode råd. Hva er det du spiser? Porchettaskinke og salami og brelett og ferdigbrød? Det er ikke dårlig betalt der, det kan jeg bare si. Dan begynte å bli lei av sytinga mi, og foreslo at jeg tok ansvaret for resten av vakta. Det sa jeg selvfølgelig ja til. Fra nå av var det jeg som var herre over parkeringsplassene i Tromsø, og det var jeg som avgjorde om det blir bot eller ikke. Jeg fikk overrakt den offisielle kepsen til Tromsø parkering, og fikk bæretillatelse til printeren. Jeg klarte ikke annet enn å føle meg litt viktig. Ja, man skal oppleve en del her.
dette livet. Det kan jeg si. En ting var sikkert. Med meg ansvarlig for den printeren, så skulle det ikke skrives ut en eneste bot resten av vakta. Første kontrollsted var i havna. Så det her er Tromsø kommune sitt alt sammen, ja. Her er vi på en privatrettslig plass som er eid av Tromsø havn. Så Tromsø havn har valgt oss for å kontrollere deres arbeidsplass. Ja, sånn er det. Ja. Så skal du gjøre en kontroll? Jeg tar kontrollen her. Ja. Da er det... Så nå er det bare å holde den opp til skiltene. Nå holder du opp mot skiltet. Inni meg ba jeg til høyre makter om at bilene hadde betalt for parkeringa. Jeg vet ikke om jeg kan gjøre det her da. Prøv da. Det er ikke farlig. Det er ikke farlig, men jeg tenker det at jeg er jo helt imot det. Ja, vi tar den. Jeg kan ta en. Yes. Han hadde betalt. Betalt Ja. til 16,31. Tar man neste sånn? Ja, da var det neste. Yes. Han hadde betalt. Her må vi frem med skrapa. Da må jeg eller gå foran. Det er greit det der også. Ja da. Jeg er en tromsøværing, så det spørs. Nei. Jeg fikk øye på en mistenkelig Skoda stasjonsvogn og bestemte meg for å gjennomføre en kontroll. Det er jo min bil, så selvfølgelig ingen gyldig parkering. Men glem nå det. Ja, bare trykk på en rød. Folk hadde betalt for å parkere, og dette gjorde jobben min til en fryd. En lettere jobb har jeg aldri vært borti, men dette skulle straks endre seg. Her tror jeg de har et problem. Her har vi dessverre en feilparkering. Men den tenker jeg vi lar gå. Det kan dessverre Vi ikke kan se om det er en lapp. Du kan gå og se om det er en lapp, ja. Hvis det ikke er en lapp, Jeg bestemte meg for å si at det var en lapp, uansett hva som ventet meg på denne frontruta. Det var lapp. Nei, det var ikke det. Nei, da har vi rett og slett på det. Jeg skulle nå settes under et umenneskelig press. for den tjenesten som er satt for han. Altså, Men er du sikker på at det koster noe her? her koster det noe. Det koster noe. Her koster det dessverre 42 kroner i timen. Jeg gikk inn i det som kalles for fight or flight-modus. Var det mulig å komme seg unna denne? Skal jeg gjøre det? Nei, hvis det skal skrives ut et gebyr her, så tar jeg den. Skal vi vente litt? Eller er det... Nei, her er det jo ikke... Her er det så ingen venting. Det er for ikke noe flyttelass eller av og på. Ingenting. Nei, da får vi bare gå i gang. Ja, Da er det opprettet. opprett. Og så er det ta bildet. Da er det ett bakfra. Der ser du ser automaten der borte også. Sånn. Og så er det bare å trykke på flagget. Det var nesten ikke til å tro, men jeg fikk problemer med printeren. Trykker der da. Nei, vent litt. Det kan hende at han blir redda nå av et problem med printeren. Ja, han er egentlig skrevet ut i systemet, så han vil nok ikke bli det. Bare vent litt. Ja da. Helt øverst der, med Volkswagen, og så skriv ut. Så der. Kutta han selv. Nei, nå river jeg oppå på skrå. Det er klart det er tøft for meg det her. Men her har vi ikke betalt for parkeringen. Der har han Einar Angelsen skrevet ut sitt første forelegg. Hvor mye var det? Var det 660? 660, ja. Du svarer som motstander til nå. Hva du følte nå, da? Nei, det er klart for meg er det ganske tøft. Det her er jo, se, det er jo en familiebil, ikke sant? Med barneseter, og det er en hundgammel Turan. Så det er klart at her, de har egentlig ikke råd til det. Jeg hadde tydeligvis gjort en god jobb, for han ble imponert. Da må du si at du er ganske lærende, altså. Det der er på en måte selvforklarende, det der. Men du skjønte det fort. Ja da. Før dere dømmer meg for det som skjedde nå, så husk på at jeg gikk helhjertet inn i jobben som parkeringsbetjent. Jeg kunne valgt å klippe bort deler av det her, men jeg velger å vise alt. Jeg advarer mot sterke scener. Ja. Nei, men det var ingen lapp her, så den er grei. Ja. Det ble en til her. Sånn er det. Nei, svarte svingene. De betaler jo ikke parkering her.
har ikke betalt. Svarte sviggene også. Nå har de begynt å betale. Dette her går jo ikke. Jeg skrev ut 3 bøter der. Uff, det her er ondt. Men det er klart. Sånn er livet. Og de får ikke noe rabatt heller. Men nå håper jeg at folk har betalt her. Ja, det må fortsette Skal vi gidde å kontrollere her? Ja, det bare ta resten. Ja, men er du sikker? Ja, jeg er sikker. Er vi på plass, må vi kontrollere alt. Ja da. De må jo nødt til å begynne å må sjekke vinduet her. Jeg håper at de har Sjekke vinduene betalt. først, ja. Ingenting. Jeg bruker å si at folk kan jo bare bli så sure de vil, men jeg gjør jo bare jobben min her. Så får de heller begynne å betale. Vær så snill, du. Men det her, det stinker jo parkeringsbot i en Toyota RAV4. Yes! Bra. Nei, Ja, det begynner å bli mange nå her. sånn er det. Ja, nå har jeg sjekket alt her, så det... Ja, da er det bare å... Da vet du hva som må gjøres. Ja. Er det mulig? Det er nok dessverre det. Jeg tenkte kanskje jeg skulle skrive ut ett forelegg her, eller noe sånt, men Ja, det blir noen kontrollsanksjoner i løpet av tida her, for her nede. Det positive er jo da at de pengene som vi eventuelt får inn fra de kontrollsanksjonene, det går jo rett til kommunen. Og tilbake til byens befolkning. ja, Ja. yes. Bare dere fortsetter, jeg skal opp og si Ja. fra. Nei, jeg er sjokkert. Vær så snill nå. Yes! På noen få minutter hadde jeg skrevet ut parkeringsbøter for 4000 kroner. Jeg fikk nesten ikke puste. Jeg hadde vært med på å gjøre Tromsø til en litt mindre hyggelig by å bo i. Du, hva du synes om jobben jeg har gjort nå? Du er jo et naturtalent når det kommer til sånne ting, men jeg synes det er faktisk kjempebra jobba. Du har gjort en kontroll. Ja, Du har funnet mange biler som dessverre ikke har betalt for seg. ja, Og du har nok gitt dem en gul lapp fra Tromsø parkering. ja. Pålydende 660 kroner. Sånn at jeg skal være med Tromsø parkering en hel dag på jobb. Og så skal jeg prøve å påvirke dem litt sånn innenfra. Du er jo et naturtalent. Jeg hater parkeringsvakter. Hvordan de her menneskene får sove om natta, det skjønner ikke jeg. Hvorfor skal vi innbyggere bli straffet for å gjøre det mest naturlige i livet, å parkere en bil? Jeg infiltrerte et parkeringsselskap for å prøve å få slutt på denne galskapen. Det kunne ikke gått verre. Jeg begynte å venne meg litt til gulfargen nå. Det er ikke så skremmende lenger. Den er faktisk ikke så. På noen få timer skrev vi ut bøter for 20 000 kroner. Biler som ikke hadde gyldig parkering. Biler som sto parkert på plasser for forflytningshemmede. Og biler som sto parkert i kryss. Kan ikke stå i et kryss, sant han? Sant, det går ikke an å stå i et kryss. Uten oss parkeringsbetjenter så hadde det blitt umulig både å kjøre og gå i denne byen. Her var bortejaging. Her var det bortejaging. Ja. God dag. Her er det parkeringsforbudt, så det er dessverre ikke lov til å stå og vente. Etter å ha opplevd en by fra en parkeringsbetjent sitt perspektiv, så skjønner til og med jeg at dette handler om mer enn parkeringsbøter. There's no parking, only handicap. Hadde vi ikke hatt regler for parkering, så hadde ikke han Fredrik fått brannbilen hjem til seg i tide. Veiene hadde ikke blitt brøyta, og søpla hadde ikke blitt hentet. Jeg begynner å skjønne det at det her er en viktig jobb. Herre min hatt, for en dag. For en dag, ja. Det har vært
interessant. Det Ja. har vært kjempekoselig å ha det med. Mener du det? Det var veldig ja. hyggelig. Ja, ok. Men jeg tror jo kanskje folk har fått et lite innblikk her i hvor kaotisk det kan være i byen. Hvis folk bare kaster fra seg bilene og står på handicap-plasser og i kryss Ja. for hindre sikt. Da skal du få tilbake printeren. Ja, takk. Og så må du selvfølgelig ha tilbake vesten. Så skal jeg gå tilbake til mitt sivile liv her. Ja. Men det var en utrolig flott dag. Det var Ja, gøy. det har Du er det en veldig vært. trivelig fyr da. Dan er veldig trivelig. Ser dere han Dan i Vyby der, så... Du er en fin fyr å snakke med også. Kan si hei. Ja, si det hei. går fint. Ja. Ja, men takk for laget da. Takk for laget. Det var koselig. Det var det. Jeg skal ta en ny runde. Og så får jeg dem til å komme ned der. Og Dan holder nå på å rydde opp i et trafikkaos uten like. Det er kaos. Det er turister. Looking for a come up. This is fucking awesome.